Kjole opp alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til Polycrashers. Vi spiller nå noe som heter YOLO Mode, vet ikke hva det er. Og jeg prøver en ny karakter, fordi jeg er gang. La oss holde sammen, Jonas. Åh, jeg likte ikke annen karakter. Åh, det er så mye. Ingenting å gjøre, det er her! Hva er kjuleste? En gang til, dette skal vi ikke... Vi må slå vår egen tid, da, men vi ble vel... Kanskje vi ble verdens beste? Der ble vi crushed! Ja. Skal vi se? Om vi var verdens beste der? Da er det lavt nivå i verden! Ja, vi er best i verden! Det er best i verden! Men kan vi slå verdensrekorden? Kan vi slå verdensrekorden? Jeg skal ta en annen karakter igjen nå. Nei, få verre meg da. Jeg likte han egentlig, Jonas. Eller skal jeg være en... Oi, beklager det, altså. Jeg liker de med spredning, jeg. Jeg tenker at jeg skal være en av de mer lubbiscene. Nå skal jeg være Charger, den med spredning. Ok. Det var den med spredning. Babushka er kanskje gøy, da. Ja, hun gamle. Det er den russiske bestemoren, da. Ok, nå må vi holde sammen. Hold. Vi sier en retning, nedover. Venstre, ned, ok. Høyre! Venstre! Opp! Og nå får vi power-upen snart. Yes. Det kommer til å hjelpe. Skal vi løpe inn mot midten da? Ja, det stemmer. Ok. Løp fra hverandre. Oi, da. Jeg har den fremdeles, power-up i hvert fall, men oi. Ok. Der døde jeg. Jeg tror vi må rope når vi skal bruke power-up. Det er ny verdensrekord! Er det ny verdensrekord? Ja. Når vi skal bruke power-upen, så tror jeg vi må rope split. Jeg skjønner ikke når jeg får den, jeg. Det er når vi begge er ladet opp 100%. Ok. Vi har en sånn sirkel rundt oss. Oi. Jeg liker ingen av karakterene, jeg. Nei, det er mange karakterer, men ingen av de er gøy. Jeg liker Charger. Ja, men... Du kan få være han hvis du vil. Skal jeg få prøve han? Ok. Nei, nå er jeg Charger. Dette blir veldig forvirrende på scenen våre. Og så er jeg... Tror du Sernvold liker det spillet? Nei. Og så er jeg Babushka. Nå holder vi sammen, Jonas. Det er Koyoto. Koyoto! Ok. Oi. Gokolini, det stemmer. Åh, men nå løper vi mot venstre nå, ja. Det går bra, det her. Og så står vi litt stille. Åh, det her er min verdensrekord! Åh, det er verdensrekord! Det er spennende å sette så mange verdensrekorder. Åh, splitt! Jeg løper til høyre! Løp! Boom! Boom, shakalaka! Det er verdensrekord! Og jeg er... Jeg skulle til å si Johaug, men det... er feil nå. Der! Det var, da knuste vi de regjerende mesterne, som var oss selv. Ja! Fy søren! Søren, vi slo deg. Da se på topplista nå, det er bare oss. New rank nummer 1. Det er gøy å være først på et spill! Ja, det er gøy, det. Wow. Vi har ikke de andre der, da. Ok, skal vi ta en vanlig bane, og så blir det kos. Trick or treat. Trick or treat. Det er jo snart Halloween. Trick or treat! Eller er det Halloween? Trick or treat! Kanskje det har vært Halloween. Ja. Vi får se, er det noe her jeg ikke vet hva... Jeg likte Babushka, jeg, altså. Du likte Babushka, du. Babushka, ja, ja. Det er Charger, jeg, da. Mm. Jeg likte han, jeg, da. The Coyote! Han er farlig, så det ut som det er i teksten. Jeg tar venstre side. Ja, jeg tar høyre. No problem. Jeg svarer der, jeg tar det. Nå har vi begge full sirkel. Det betyr at når vi går fra hverandre nå, så kommer den trekanten. Det er også den pilen ned over oss. Den som er sånn når du skal eject en DVD. Det kunne bety at vi kan bruke spesialangrep fort. Her er det kult ganske greit forberedt. Dette går greit, vet. Åhå! Der var det en dude. Men vi tok av. Jeg synes de har designet spillet her sånn at det skal se ut som et PlayStation-spill, på en måte. Ja. Ja, det ser ut som noe man kunne spilt på en PlayStation. PlayStation 1, typ. Ja, sånn, ja. Ja, at det ser ræva ut, da. Det er det sånn. Vi går nå. Åh, hæ? Går vi? Nei, ok, da. Jeg følte etter deg. Nei. I don't want to. Ok, skal vi ta venstresiden nå?
Nei, vi gjorde ikke det, Jonas. Men de folka der liker jeg ikke, de som står på avstand og skyter. Ok, nå står jeg stille litt og lader opp og sånn. Oi! Jeg bare står og skyter den litt, eller gæren? Jeg er ikke så flink til å sikte. Det kan jeg tenke meg kan være et frustrasjonsmoment for seerne. Oi, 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 oi! Jeg er så dårlig på det selv. Det er en uvant måte å sikte på. Oi, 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 her regner det. Er det omelett, eller altså speilegg som flyr ned her? Åh, jeg prøver på. Nei. Så det er godt å høre. Og nå får vi firkant. Nei, det gjør vi ikke. Det er bare jeg som får spesiallaget. Bukket mitt, ja. Bam! Åh, jeg landet en kake! Oi, deilig. Hva gjør det? Det var en bombe. Oi, der døde jeg, Jonas. Oi, oi, oi. It's you against the world. Nei! Da! Prøv å stå stille litt og heal. Oi, der kommer det en kykling, ja. It's the sound of the police. It's the sound of the bees. Nei! Jeg skjønner ikke det spillet. Men det ble nok verdenskort det også. Ok, med mindre dere trygler og sånt, så kan jeg at det ikke blir flere av det her. Ja. Vi prates. Men vi elsker dere, da. Abonner. Ha det! Hei. Verdensrekord!